dag så skal jeg ut på en liten tur. Mens jeg klargjør båten, så kan jo du ta oss og se på arbeidet som jeg har begynt på med den nye nedgangsluka her. Begynner å ta form, og så er det litt som gjenstår, men da blir det litt prøving og feiling der, og se hvordan det funker, og så tar den altså det kommer. Mulig jeg må litt justeringer til, men jeg tror det blir greit. Hva dere tror? Tror det blir bra, jeg. Alltid litt spesielt å seile i Sandefjordsfjorden når det blåser vestavind, for den er veldig variabel. Inne i sentrum så er det vindstille. Kommer du halvveis ut, så er det sånn 5-6 sekundmeter. Når du kommer rundt Kjerringlandet og litt ut mot Raua der, så er det bare å skru på en bryter, så er det kuling. Og i dag så er det meldt sånn egentlig 4-5 sekundmeter på formiddagen. Og når jeg kommer utover nå, så er det vel 5-6 på snittet nå, midt i fjorden. Og ute på Færder og Svenner så blåser det 10-11 sekundmeter. Jeg får se hvor langt veien går i dag. Det er nydelige seileforhold da, så kan jo ikke annet enn å klage, som de sier. Kaldt i lufta i dag, men det får en leve med hvis jeg skal være ute og seile litt på vinteren. Bare å kle seg godt. Dropper ned og skal dreie over på sør-vest fra vest. Og da regner jeg med at det smeller ganske greit når den kommer etterpå. Jeg har vært inn og sjekket vind i nå, og de melder opp mot 20 sekundmeter fra sør-vest og kast opp mot 30. Så ja, da kan det jo bli trivelig utpå her. Jeg tror ikke det blir så gale, men jeg vil tippe at det kanskje kommer opp mot 15 sekundmeter. Jeg går med litt over 20 i kast og kanskje med det i de verste dragene. Men planen min er ikke å være her da. Da har jeg tenkt å være i land igjen, så... Her passerer Tønsberg Tønne da. En av de mest rotete plassene jeg vet om når det står skikkelig på også. Det blir bølger fra alle vindretninger. Her skal jeg vise deg en kjempestilig plass. Kanskje en av de fineste uthavnene jeg vet om i området. I hvert fall en av mine favoritter. Gjennom Båtøl og inn mot Hallakshavn og Havneholmen er det fantastisk. Det går fint å seile gjennom det hvis du har rett vindretning, men må alltid ha motoren i gang i tilfelle der også. Da kan vindet komme fra litt forskjellige retninger, og da er du kjørt inn i den smale inngangen der også.
Oi, oi, oi! Og så når man kommer inn her da, så er vannet bare helt flatt. Det er en nydelig plass, altså. Nesten uansett om det blåser, så ligger du ganske skjermet her inne. Og da blir det omtrent aldri noe sjø her, med mindre det får bra trøkk fra nord, nordøst. Da kan det bli litt ugreit. Dette er da Havneholmen, som er den andre øya jeg har adoptert. Og det er merkelig nok inni den renna her, så er det ofte mye søppel langs kanten. Nydelig, og så på toppen her så har du en vanvittig utsikt utover i havet. Da kan du se på bildet som jeg legger opp i toppen her. Nå skal jeg være obs på her inne at det er veldig mye grunner og steiner her inne, så du må følge litt med på hvor du kjører og være nøye og følge med på kartet. Kommer meg inn før kulingen kom. Ser der på måleren, det begynner å dra seg opp lenger ute nå, så det er bare å tusle innover, så... Der blir jo kjempebra. Får jo utsikt og masse lys inn, og tror det blir knallbra. Hva du tror?